står sammen når det virkelig gjelder. Vi trosser farer og det går feller. Vi står på post til siste vann, om hele verden står i brand. Vi hopper til sjøs mot en storm til at det er dag. I vargen skuta hus vann og mat, men sånn er livet som pirat. Vi står sammen når det virkelig gjelder. Vi trosser farer og hugg og feller. Vi står på post til siste vann. Sabeltan av alle sine sjørøvere. Renslighet, kaptein! Feil! Vi er sjørøvere, ikke fløtepuser. Lydighet, kaptein! Ja, ja, det var bedre. Og glem aldri, den som ikke følger mine ordre og gjør alt som jeg sier, må gå planken. Forstått? Forstått, kaptein! Thank you.
at sjørøverflagget heises til topps på Kongens torg, så skjønner alle akterutseilte landkrabber at de bør holde seg langt unna Abraham. Sett i gang, latsabber. Nett, det er din jobb å sørge for at flagget vajer i toppen av den stanga der potter en svin. Ei, ei, kapten. Jeg får dra beina nå. Ja, de er med begge to. Men, kapten, hvor er flagget? Har du glemt at sjørøvere som ikke gjør jobben sin, ender opp som haimat? Skrekk og gru! Hva skal jeg gjøre? Hvor er det flagget da? Ja, dere, se her! Hvor er det flagget? Nei, Siri, nå må du hjelpe til å leite. Ja, særlig. Løkk, du vet at jeg hater å vente. Ai, ai, kapten. Hvorfor er du så bleik, Alek? Har du glemt å gjøre jobben din nå igjen? Frøya, jeg er fortapt. Jeg vil ha det rådet bort sjørøverflagget, det selveste kaptein Sabeltan. Ikke verre. Ikke verre? Hvordan kan du sitte der og flire når jeg kanskje ender opp som haimat? Ja, du vil vel gjøre hva som helst du for å finne det flagget? Ja, hva som helst. Ja, ja, da kunne du kanskje til og med ha gitt bort den fine kniven du har i beltet. Den fine kniven? Ja, jo, jeg lover, men da må du finne på noe fort. Vær så god, Lekk. Du skjønner at det er lett her, sant? Altså, det flagget er og forblir borte. Du, følg med nå. Kasi! Kasoo! Kabam! Ta-da! Takk skal du ha, Lekk. Du har ikke ønsket meg den kniven der lenge. Kom hit, jeg. Nei, men nei! Jeg vil jo ha det ikke! Nei. Lekk, se og få heist det flagget! Ai, ai, kapten! Unna vei, alle tobente sjørøvere! Unna vei! Freya! Ja? Nå må du hjelpe litt til. Ja. Da skal vi heise opp selve til kaptein Sabeltan sitt sjørøverflagg. Og da er det veldig viktig at alle samler seg her rundt flaggstanga. Og så må man stå i stram hivakt. Og det gjør man sånn her. Hiv og høy! Da kan alle gjøre det samtidig. Jeg tenker ikke. Er dere klare, Lekk? Ai, ai! 1, 2, 3! Hiv og høy! Faren er over. Ja, men så sier jeg, kom deg ombord. Du har en jobb å gjøre. Ja, og da må alle de sjørøverne som skal være med på sjørøverfrokost møte opp i den sorte manns kro der oppe. Og til dere andre, det er deres oppgave å sørge for at ingen spioner eller banditter sniker seg inn hit i Abrahavn. Hiv og høy! Hiv og høy!